Til å utlede Einsteins spesielle relativitetsteori, så har utgangspunktet da vært to ting. Vi har Galilei-transformasjonene, som sier at addisjonsregel for posisjon gir x1 er lik x2 pluss vt, og addisjonsregel for fart gir v1 er lik v2 pluss v. Det er overganger som fysikere har stolt på. Og så har vi dette relativitetsprinsippet i mekanikken, som sier at lovene i mekanikken har samme form i alle treghetssystemer. Så vi har altså at dette OK for mekanikk. Men så var det sånn at på slutten av 1800-tallet så drev Maxwell, en fysiker, og utledet en ny gren av fysikken som vi kjenner elektromagnetisme. Da kan vi spørre oss, dette relativitetsprinsippet i mekanikken, er det også anvendbart for OK for elektromagnetisme? Så tar vi det opp som et spørsmålstegn. Og da kan vi i den forbindelse betrakte en situasjon hvor vi har et jagerfly. Og jagerflyet, det beveger seg med en hastighet v. Og så driver det og sender ut et prosjektil. Prosjektil med hastighet v2. Og da forteller jo addisjonsregel for fart at i forhold til bakken vil prosjektilet nå ha en hastighet som er v2 pluss v. Så prosjektilets fart og jagerflyet. Så det er jo greit. Men så er det en ny situasjon. Hva om vi fra jagerflyet sender ut et lyssignal? Da er det sånn at det lyssignalet, jeg skriver her lyssignal, det vil jo da nødvendigvis ha en fart c, og siden vi i stedet tok prosjektil med farten v2, så skriver jeg nå c2, og i forhold til bakken da, så kan jeg skrive c1, lysets fart, som er lik c2 pluss v. Og her ser jo vi at dette her blir veldig spesielt. For ifølge en sånn tankegang, hvis vi har et jagerfly som har en hastighet v og sender ut et lyssignal, skal da lyset i forhold til bakken være større enn lyshastigheten? Altså, så det legger opp på en måte at lyshastigheten, den er ikke konstant. Og det fysikerne på slutten av 1800-tallet konkluderte med da, når man ble obs på denne her problemstillingen, var at relativitetsprinsippet, det kan naturlig nok ikke gjelde for elektromagnetismen. Fordi Galilei-transformasjonen, de er i alle fall riktige. De bare stolte man på 100%. Så det man på en måte løste problemet med, det var at man tenkte seg at rommet, verdensrommet, det bestod av noe som de kalte for eter, som bidro til at lyshastigheten hadde forskjellige hastigheter i alt etter hvor det beveget seg. Og det var kun i et helt spesielt bestemt treghetssystem at lysfarten var 300 000 km per sekund. Så det man gjorde nå, det var det at man kom med noe som var blitt kalt for Michelson-Morley-forsøket. Og hvis vi tenker oss at dette her er, vi kan kanskje tegne det sånn, dette er solen, og så driver jorden og går i bane rundt, så man på, gjorde man målinger på lyshastigheten
langs jordbanen og på tvers. For tanken var den at lyshastigheten skulle være forskjellig, alt etter hvor han befant seg i rommet. Men resultatene, de viste faktisk at lyset hele tiden var det samme, nemlig 300 000 km per sekund. Den lå fast. Og da ble det stor forvirring i fysikermiljøet, fordi hvis lyshastigheten var den samme overalt, så betydde det for så vidt at relativitetsprinsippet, som gjaldt i mekanikken, også gjaldt for elektromagnetismen. Men hvis det var tilfellet, så måtte det være noe gale med Galilei-transformasjonen. Og for de fleste fysikere så var det så rart det at det skulle være noe gale med de Galilei-transformasjonene. Så man hadde litt vanskeligheter for å se det. Men det var vitterlig tilfelle. Og i 1905 så kunne alle slappe av, for da kom Einstein med sin spesielle relativitetsteori. Og da slår han fast at for det første, fysikkens lover har samme form i alle treghetssystemer, og det betyr at dette relativitetsprinsippet i mekanikken også gjelder hele fysikken, inkludert elektromagnetisme. Og så var det også det at Einsteins spesielle relativitetsteori, den har kun gyldighet for treghetssystemer. Altså systemer hvor Newtons første lov gjelder. Når det gjelder dette punkt 2, lysfarten i vakuum har samme verdi i alle treghetssystemer, så fører det til at disse Galilei-transformasjonene, de er kun tilnærmet riktige ved høy hastighet fungerer ikke disse så bra. Så når hastigheten blir tilstrekkelig stor nok, så skjer det noe med disse addisjonsreglene for hastighet, som gjør at vi må gjøre modifikasjoner.